Vi viser deg hvordan. Her er verktøyene du trenger. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Ikke gå glipp av våre lærerike videoer. Bare trykk på abonner-knappen og bjelle-ikonet. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen.
Er du interessert i dette produktet, så kan alle lenker bli funnet i beskrivelsen under videoen. Hjelp oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar i kommentarfeltet. Ikke glem å abonnere. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Hvilken bil vil du vi skal montere på? Legg igjen en kommentar i kommentarfeltet, så vet vi hva du ønsker. Ikke glem å abonnere.
Takk for at du så videoen. Hvis du likte den, trykk på tommel opp og del den med dine venner. Ha en fin dag videre. Følg oss på sosiale medier. Vi er på Facebook og Instagram. Alle lenker er i beskrivelsen under.